I samarbeid med SF Studios og filmen Tomb Raider, som har premiere den 16. mars på kino, så skal jeg trenes opp til å være Lara Croft. What's your name? Lara. Surname? Croft. Jeg skal møte en PT, jeg skal gjøre masse forskjellige greier, og jeg gleder meg, og jeg gruer meg. Vil du vinne billetter til filmen? Følg med i slutten av videoen, så finner du ut av hvordan du gjør det. Kom igjen! Hei! Hei, Nelly. Nelly, ja. Hyggelig. Er du klar? Ja, jeg er kjempeklar. Vi skal ha en hard økt, men du kommer til å klare deg veldig fint. Jeg blir verdiløs i alt jeg gjør, at jeg takk til Myhren Sportsenter, og ikke minst Dag, som har holdt ut med meg og mine klagemål. Vært flink. Ja, veldig flink. Pågangsmot. Masse bra. Nå er det tid for bueskyting. Yes, så nå jeg hos Oslo bueskytere, og jeg skal få en liten opptrening i det å skyte med buer. Har du tro på meg? Jeg har veldig tro på deg. Jeg blir så svett på henne, jeg blir så nervøs av det her. Tenk å bli nervøs, det ikke noe sjanse for at denne kommer til å ryke noe som helst retning. Løfter opp, trykker inn i grepet, trekker, og slipper. Skal vi prøve? Yep. Ja. Så strekker du ut armen, så krøller du fingrene rundt strengen skikkelig. Rett med kroppen. Ja, så trekker du. Trekk. Så tetter du inn til ansiktet. Ja, og så slipper du. Så da, rett og fint. Åh, man føler seg så powerful. Åh, det var så gøy! Yes. Når vi skyter, så prøver vi å gjøre alt så rett som mulig, så vi ikke har noen påvirkning sideveis. Da. Men du får det ganske bra til, synes jeg. Det er ikke gærent. Se her, med en gang du gjorde det, så voilà. Da har vi gult. Jeg traff gult! Yes! Så med en gang du bare lot den gå, tok på magefølelsen, så er den i gul. Åh, nå fikk jeg nesten frysninger. Det var, nå er jeg stolt av meg selv. You look at this! Det var ikke innerste, men det var gult. Gult, det er bra. Hvordan synes det gikk? Det gikk veldig bra. Er du imponert, liksom? Ja. Så du synes jeg er klar til å bli Lara Croft? Ja, det er det. Det var første og siste gang dere fikk se meg in action. Jeg håper dere likte det. Har du lyst til å vinne kinobilletter til Tomb Raider, skriv din felles egenskap med Lara Croft. Min er pågangsmot. Husk å skrive din Instagram. Hvis du vil lese mer om filmen, finner du info om den i infoboksen. Koster du med filmen? Woo!